alle sammen, det er mandag, og det betyr MV3, og velkommen til MV3 med Mango episode 2, jeg sa ikke 3, jeg sa 2. I dag skal jeg spille mer Team Deathmatch, fordi det er morsomste gamemoden ever. Litt og slett. Fordi jeg synes det er en skikkelig god gamemod. Jeg har gjort litt om, jeg har spilt litt selv, sånn uten å ta opp, og har fått meg ACR, og så har jeg begynte å like små til litt sånn store maps, for jeg drev og fikk masse double kills hele tiden. I hvert fall på Dome. Der er den veldig grei. Skal vi se. Nei, vi spiller Terminal nå. Da vil jeg kanskje ha en pistol. Ikke maskinpistol. Håndpistol. Nei, jeg rakk ikke. Sånn. Ja. Anyways. Spiller vi Terminalen. I flyterminalen. Med masse fly og Team Deathmatch. Selvfølgelig. Så jeg har blitt ganske mye bedre. Jeg har fått sånn 17... 4-13 og sånt. Sånn 17 kills, 4 assists, 13 deaths, som jeg synes er ganske bra da. Men jeg har fått masse annet greit også. Men det er litt sånn lavere scores. Skal vi se her. Sånn. Stun! Wow, det var sånn. Fush. No scope, mens han ble stønnet. Det var nice. Ok, der var det stun grenade. Der er det definitivt noen inni her. Ingen der? Ah, ok. Nei vel, bare slapp av! Fy søren nå. Dette går dårlig. Wow. Seriøst. Martyrdom. Yay. Så har jeg fått gode gamle Marty. Han er skikkelig morsom. Det er ny. Ny sånn der punchline. I want you to meet Marty. Martyrdom. Det er ikke sånn kjempe mye jeg har å snakke om, egentlig. Det er liksom, jeg har bare spilt MV3. Så ja, Polen-turen selvfølgelig. Nå lekker det skikkelig også. Jeg var jo på Polen-tur med hvite busser. Som jeg forklarte i forrige video. Så hvis du ikke har sett den, så da gå over til den nå. Så ser du den før den her. Selv om den er kanskje ikke så interessant. Egentlig. Men i hvert fall, det gikk skikkelig bra. Det var dritmoro. Som jeg hadde trodd. Akkurat som jeg hadde trodd, den sprang ut for tidlig, gjorde den ikke det. Men i hvert fall, hvordan kunne det være dritbra? Akkurat sånn som jeg hadde trodd. Og nå ble jeg drept her. Og det var jo skikkelig bra å kunne møte alle... Alle de, hva heter det? Alle de venner fra den gamle skolen min. Det var skikkelig greit. Hva? Se her. De greiene her er udødelige. De er ikke objekter. Se på det her. Se, her skal det fly ting, men ikke de der. Se, alt annet sprang og fløy bort og sånt, men den? Nei. Ah, det er det som skjer når man blir stående og derpe. Nå, hva er det han her? Wow. Guten Tag. Random guy. Ok. Da skal jeg bare løpe her og skyte to skudd, så de... Bare for å si at her er jeg, gutta. Ta skyt meg, dere. Oh yeah, jeg klarte det. Ah, men det var resist count of skill, da, så det var ikke sånn. Det er ikke like nice. Oh, come on. Stop flinging grenades at me. Explosions! Explosions! Også sånn. Død, duden. You gotta love damn explosions. Skal jeg skytte et par eksplosjoner til? Det synes jeg også. Yay! Assist counters kill.
Wow. Sniping and shit. Oi, syseren, ikke begynne å løpe overalt da. Stun grenade! Over there is a sniper, og der er det shotgun dude. Hvorfor lagger du sånn? Lurer veldig. Wish! Explosions! And people dying on... Var det en turret der? Det var nok det, ja. Det var nok også kanskje en medvirkende faktor i det faktum at jeg ble drept. Wow, jeg sugde. Ned! Ai, oh, zaba, zaba. I don't want to die today. Today is not the day I die. It's the day you die. Sånn løpe, og der er den fyr. I see you. Wow! Wow, seriøst. Det var sånn herp-derp-greie. Vent da, jeg skulle kaste en granat inn der, for da må han løpe ut. Må. Tok de han? I does not know, I wants to know. Ser ut som det. Der var han, ja. Der var han. Wow, ok. Og så lagger det igjen. Jeg hater når det plutselig begynner å lagge sånn helt random. Hater det der, da. Når noen plutselig begynner å skyte meg, så har jeg ikke tid nå. Wow! Så tappte vi allerede! Det her er, går jo ikke bra. Det går ikke bra, altså. Faen, altså. Jævlig smart å løpe inn der, da. For det alltid er folk. Å fy, det her var dårlig. Men jeg spiller på dårlig team, da. Og sånn, det har alltid noe å gjøre. Ikke at det kommer ikke opp noe nytt, det bare står. Alt er nok av det, så er det ferdig. Jeg har ikke gitt å gjøre noe som helst med sniper-klassen min, da. Overkill! Den er skikkelig morsom. Mission eller faen. Jeg vil spille Mission. Åh, hva skjer med at ingen har poeng lenger? Sånn. Her borte skal det vanligvis stå points. Jeg kan gå på lærpen inn i det hele tatt. Franskmann! Yay! Men jeg kan ikke... Vent, er det noen som er online? Herman er away orc killer. Rumway og Julviks. Ingen av dem har MV3. jeg kan gjøre sånn. Nice, og så kan jeg gjøre sånn, altså. Friend request. Jacques Timon. Nei, men jeg skal ikke gjøre det nå. Fordi nå starter matchen, og så skal jeg drepe folk med... Rocket launcher. Særlig små, fordi det er den beste rocket launcheren. Du-lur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 -
helt random. Ut av det blå så begynner jeg å synge. Og snakker nynorsk da. Men jeg snakker feil nynorsk da. Fisherman's friend. Sånn. Skal jeg begynne med å gå sånn, og så skal jeg bare stå her og så bare hello bitch. Tok en? Nei, men han tok meg. Ok, det går ikke. Bare fordi jeg suger. Ok, ok, ok. Relax. Come here, I'm relaxing! Wow! Come here, I'm relaxing! Wow! Det var ikke meningen. Jeg skal ta bit av våpen til den.
Så der kan du gjøre sånn, what the fuck, bitch. Enemy UAV identified. Enemy UAV identified. Wow, nice. Løpe. Slashbang! Oh god, straight front, straight front, straight front. Yay. Var det friendly eller var det? Jeg husker ikke. Regner med at den er friendly. Slipper jeg den der akkurat greia med at jeg løper den så... Oi, klager det. Løper den så plutselig så kommer det straight front og dreper meg der. For det er verdens mest utskillige måte å ta på. I got one shot at this. Yeah! Nice. Den likte jeg, Åh, så ble jeg major. Åh, nei. Men jeg likte dobbeltkillet der, altså. Det er sånne ting jeg snakker om. Når jeg sier at, se her har jeg fått til ting med små. Og jeg er skikkelig moro også. Bare gå her, altså. Der vet jeg at det er folk, og så skyter bort det, så feiler jeg. Derfor skal jeg gå og snipe, og så feile, fordi de skyter meg. Skal jeg ta fem granatkasteren min igjen, og prøve igjen. For det her er ikke granatkaster da, det er jo... Fuckings rocket launcher! Så, plukk opp den, og så bare... Get done with the fucking job! Og så dør jeg fordi folk kommer og sprayer meg ned. Å fy, den fresh band, fresh man 15 her var sterk. Jeg klarte å svelge den også. Wow! Wow, det var verste ever. Yeah, jeg traff han, men det gjorde nesten ingenting da. Wow. Der ja, yay! Wow, hva var tingen? Ok, er det en til? Nei, ok, det ser ikke sånn ut. Men da går det greit, for da kan jeg gjøre sånn, så kan jeg ta den her, og så kan jeg stå sånn, og så kan jeg... Skyter den bort dit, så kan jeg nesten drepe han. Det er skikkelig morsomt når du får til sånn dobbeltkill som jeg fikk i sted. Åh, jeg svekk! Get away! Nei, de bomber ikke stedet jeg er da, så det er greit. Wow! Det var pro! Det må alle være enige i. Det der var for jævlig pro. Og der står han også, da er jeg. Wow. Sånn. Tok en ett skudd, og så gjorde jeg sånn, og så må jeg bare... Get back here, you lazy bastard. Sånn, destroyed helikopter. Løpe. No! Yay! What the fucking hell? What the fucking hell was that? I was like, shoot him with a rocket launcher in like the face. Then he was all like, nah, fuck you, bitch. Rocket launcher ain't working on me. Then that guy is all like, fuck you, bitch. I ain't. You ain't hitting me with that rocket launcher. Wow! Der var det en dude, ja, så feilet jeg, sånn. Komplett. Is there anyone down there? Anyone down there? No, obviously not, and now I wanna snipe. But I suck at the snipe. So that's why this snipe is not gonna be good. Because I suck at the snipe. Ingen der. Get out of my face!
bitch. Okay, I don't know. This hostile is jamming our radar. What's your six enemy UAV spotted? Spot an enemy UAV in your location. Close to your location and that now. You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Og så skjer det etter noe annet nå. Jeg snakker i sang. Wow, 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 come on! Focus next time! Jeg vil være GG. Sånn. G-E-G-E. G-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 
Åh, jeg må slutte med deg. Det var også sugent game. Me. Men hvorfor klarer jeg ikke noe bra når jeg filmer? Jeg klarer bare bra når jeg ikke filmer. New titles are available. Emblems are available. XM25, yay! Den er skikkelig morsom. Den er morsom. Morsom, morjo, morjo, morjo. Jeg er rank 52. Major. Nei, jeg har noe til. Åh. Hva har jeg nå, hva har jeg nå, hva har jeg nå? Hva? Det er en katt med mustasj. Skeets. Skeet shooter. Ok, emblem. Så er jeg selvfølgelig Major. Men så har jeg også Kren enemy that's in mid air. Selvfølgelig. Og så skal jeg bare wow. Og derfor det er et prime. Nei, det er et secondary faktisk. Nei, secondary. Den, secondary, launchers. Skal jeg prøve den? Jeg bør vel egentlig slutte episoden nå. For jeg har spilt sånn 20 minutter. Men jeg klarer ikke. Det er så moro å spille. Så jeg skal bare få en halvtimes episode i dag. Fordi jeg er snill. Og så kan dere si om dere liker bedre å ha en halvtimes episode. Så sånn passe lange episoder. Eller sånn 10 minutter kvarter. Jeg personlig liker veldig godt halvtimes episoder. Men det er bare fordi at jeg har jailbreaket iPod'en min. Så jeg kan laste ned YouTube videoer på den. Med sånn MX-tube. Vent, skal jeg bare sjekke hva det heter. Det heter noe sånt, noe som. Kom an, MX-tube heter det. Så det er sånn. Det var det jeg sa. Åh, her har vi begynt. I hvert fall, det heter MX-tube. Det er skikkelig nice, for jeg kan laste ned videoer. Så jeg laster ned halvtimesvideoer, så ser jeg den på T-banen på etterskolen. Men, til dere som kanskje ikke har MX-tube, eller ikke har jailbreaket iPod'en i det hele tatt, så er det kanskje litt bedre med et kvarter, 10 minutter eller kvarters episode. Som sagt, det vet jeg ikke. Men jeg spør dere. Wow! Ok. Dette er nice. Dette er veldig nice. Det er sånn eneste låseren jeg vet om med sånn sikte. Løpe, løpe, løpe. Sånn. Og nei. Ok, vent 2 sekunder. Sånn. Jeg var opptatt i sånn 3 minutter nå. Fordi at noen ikke så at jeg hadde festet lappen på døra mi hvor det står ikke bråk, jeg tar opp. Så begynte den personen, så var det sånn 5 der. Så begynte den personen å banke på døra mi når jeg tok opp. Noe som jeg selvfølgelig synes er skikkelig morsomt. Yay! Det er bare logisk, ikke sant? Bump. Wow. Flyr den sånn rett frem eller noe? Men i hvert fall, de hadde ikke skjønt at den lappen var Den er der fordi jeg tar opp. Så da banket den personen. Da banket den personen på, og så måtte jeg, ja, klippe bort en del.
For jeg stod og gjorde ingenting i sånn 2 minutter eller noe. Så døde jeg også en gang, så dere kan kanskje merke sikkert at det var et helt annet spawn point. Men det var før jeg klippet bort en del. Skjer med alle. Wow, nice. Hva skjer med alle folkene som teamet gjør opp? Ok, jeg trodde det var fine som spawnet der. Wow, 10,200. You skick prophecy. While aiming down sight. Når ellers er det man bruker kick. Profiancy. Profiancy. Look out for my grenades. Bitch. Det er skikkelig morsomt med den greia her. Zoom, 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 zoom. I'm not gonna tolerate any of this shit. So. Whoa! Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Whoa, I'm not gonna reload on that. So, I'm not gonna take a bit back to that. I derped, and so tapped I, and so I got 2 kills. Og 13 deaths! Yay! Men det er nok bare fordi jeg gjorde det jeg gjorde. Det er skikkelig stabilt. Peppe nytt hjem, men... Yay! Ok, men... Wow, noen banner på fransk. Cake. I'm giving you a cake, bitch. Men... Takk for at dere så på denne mandagsepisoden. Selvfølgelig... Oi, unnskyld. Selvfølgelig var det jo Call of Duty MW3. Takk for at dere så på, og mango ut.